Quelle personne ça? Un dingue d'homme. Tu as un griff, il y en a une. C'est grave. Går det bra? Ja, ja. Det er dig, vi. Folk kommer til å bli så jævlig misunnelig når de ser de bildene fra festen. Mm-hmm. Tenk at vi var de eneste fra første. Nei, det er sykt. Det er noen som har lagt ut videoer når skal på kunstet. Se. Det ser jo helt trygt ut. For en tulling. Det var jo helt vildt. Mm-hmm. Sent. Flink, jente. Åh, faen, jeg angrer allerede. Shit! Fy faen! Skjer drama queen? Nei, dere vet jenter på rumballen. Nei, de har en Facebook-gruppe. Mm-hmm. Og så har noen lagt ut at noen puler på festen. Oi. Ser? Hvem da? Nei, jeg vet ikke. Står det ikke i kommentaren eller noe? De skriver så mye dritt. Sykt, da. Takk at de har lagt det ut. Jeg prøver å zoome litt inn. Stakkars henne. Jeg synes så sykt synd. Prinsessa min. Fy søren. Sofia.